Det her er Arthur, som er, han er nyansatt nå. Og jeg må bare si at Arthur er kanskje tidenes største kriger. Han har mast på meg med positiv fortegn i over et år. Jeg tror jeg har, hvis jeg sjekker SMS-logget, så tror jeg har vært på 30-40 meldinger som bare er sånn, når er det jeg kan starte, jeg har lyst til å starte. Og så har jeg pushet tilbake igjen. Og så liksom, vet du hva? Hvis jeg prøvde å selge deg ut av jobben, og du fortsatt har lyst til å ha den et år senere, vet du hva? Hjertelig velkommen inn i Norges Råd som er bra. Så Arthur er vår nye ansatt og starter 1. juni. Og det er en glede, er det sånn. Du må for det er litt bussforsinkelser og togforsinkelser og whatnot, så da får vi bare, sette i gang, og så hvis det kommer flere etter hvert, så får de bare hoppe inn i workshopene. Nå har jeg også litt snakket med alle sammen, og det virker som at dere alle kjenner godt til Compers og det vi driver med her. Så det på en måte hjelper meg litt i den introduksjonen her, fordi dagen i dag er jo på en måte en invitasjon til alle som følger oss i sosiale medier og markedsførere og salgsledere til å komme inn til oss og få kjenne litt på hva slags metodikker og metoder vi bruker når vi jobber med markedsføring for Compers. Feedback også da. Det som var helt rått, det var at det selv, altså jeg er jo bias da, selvfølgelig. Men det å bare få med seg, hvis det er en sånn smooth kameraføring, og bli med den settingen sånn som dere sitter der nå. Hvis dette her hadde vært en sånn intim livestream hvor vi hadde kjørt litt sånn Big Brother opplegg. Ja. Den chatten der, måten, altså man kan capture de øyeblikkene der på, det er utrolig morsomt. Og da kan vi bare prøve å se for oss hvor fett det hadde vært for noen da, som virkelig har lyst til å bli med inn på kontoret vårt. Er det inn på kontoret vårt? Nei, jeg vet ikke hva du skal høre med. André? Hei, Adrian. Hyggelig, så gøy at du ville bli med. Ja. Jeg sa jeg aldri imot å snakke om historiefortelling. Men det du sier til meg, jeg må smile litt når du sa at gründertyper, de liker vårt språk. Og det tenker jeg, det er jo helt selvfølgelig. For hvem er gründeren, moderne gründeren i vår tid? Det er jo Askeladden. Det er jo Askeladden igjen, som er en gammelt mytisk bilde. Det er ikke norsk, egentlig. Men som eventyrhelten, som tør å gå egne veier, og som gjør ting annerledes. Og bare tenk med, hvem er Per og Pål? Nei, nå må vi fort fram, nå må vi være effektive. Hvor er målet, hvor skal vi igjen? Sier Per og Pål alltid. Jeg har tenkt at i vår tid, nå er det skiftet, og jeg synes at dere representerer det skiftet nå, og det er jeg veldig glad for å se. Men jeg har tenkt veldig ofte at, har ikke samfunnet vårt framelsket Per og Pål mer enn Askeladden? Det der at vi skal være effektive, vi skal være målrettet, du skal ha svaret, du skal vise til. Men de vinner aldri eventyret. Gründeren er jo en liten eventyrhelt. Men de som har det som lidenskap, også en veileder av meg, som var en veldig klok kvinne, hun sa en gang til meg i landet, du vet at vi mennesker, vi går egentlig bare mellom to valg. Frihet eller trygghet. Og de som er trygghetssøkende, de blir trigget hvis du bare går mer i det kreative, innovative, emosjonelle. Det kan bli for flytende for dem. Men de som er frihetssøkende, de elsker jo det her. For da kan de begynne å ta fram sine ideer, og så kan vi brainstorme sammen. Og det er gjerne de som har logoen sin nesten over hjertet, ikke sant? Ja. Nå forteller jeg meg, er det sånn at jeg skal ta selfie med deg? Det vil jeg gjøre da. Bli med, Kelsey. Ja? Ja.
men det vi interessert i, det er en historie som vi kan kjenne oss igjen i, og det tilbake til den der podcasten vi hadde med psykologen i går, ikke sant? Så hun setter ord på det, jeg bare følte det. Det at du må produsere noe som folk kan kjenne seg igjen i, og da kan du ikke bare dokumentere, fordi det blir kjedelig, men du må produsere det. Så hvis disse første episodene av NRM, for eksempel, hvis de hadde vært på 8 timer, ikke sant? Hvordan skal du det går ikke an å følge med, da. Ja. Så det var tanken, at nå har jeg tid. Nå har jeg tid til å drive med det. Og da trengte jeg en fyr, og da måtte jeg søke etter noen. Det var fint. Mm. Du, det husker jeg du sier i denne videoen, faktisk, at om det så er en fyr som sitter liksom på den andre siden og ser, så er det verdt det. Ja. Og så spoler man tilbake halvannet år senere, så er vi her nå i 2019, og så er det 10 til 20.000 folk som følger etter, da. Ja. Eller som følger med, i hvert fall. Hvor viktig, altså, nå da, hvor viktig er det at det er en større følgeskare? Er det på en måte, hvis vi tenker på kompens som et selskap, liksom, hvor viktig er det her 10.000 til 20.000 kontra han ene som sitter bak, da? Ja, og det synes jeg et veldig godt spørsmål, Sylvia. Ja. Fordi rett før jeg kom inn døra her nå, så var jeg i et investormøte. Hadde møtt med en mulig investor. Og så forteller jeg det her til han, da, at verdien av selskapet vårt er ikke folkene nødvendigvis, det er ikke tjenesten vi leverer, det er følgerne. Og det er ikke sånn at det er en sum per følger, men verdien av alt det vi holder på med den forretningsmodellen vi har, og den måten vi arbeider på mot markedet, er ene og alene følgerne som velger å dedikere tid til oss. Fordi det som skjer da, er at noen prater om oss rundt middagsbordet, noen tenker på oss på vei inn til jobb, noen er inspirert av oss, noen blir provosert av oss. Men i hvert fall det vi gjør, vi trigger følelser hos folk, så vi blir husket. Og jo flere som er med på den, jo større verdi har det for oss, uten at det er mulig for oss å måle det. Men det er det samme som vi hadde den podcasten i går også. Mm. At måten du drev business på før, var jo at folk snakket om deg videre, ikke sant? Eller man fikk i hvert fall en god følelse. Mm. Og den tar vi litt tilbake da, bare at vi er digitale. Mm. Så det er ikke viktig for oss å ha 20.000 seere, men det er viktig for oss å ha i hvert fall én seer som forelsker seg i det innholdet vi holder på med, og som har lyst til å ta snakken til noen andre som kan bli inspirert. Nå vet vi at det er ikke bare én lenger, men det trenger ikke å være 100.000. Er det en ting vi gjør for lite av her i Kompers, så er det å feire og samle oss. Så når vi først gjør da, så kan vi dra på litt. Nå tar vi med alle som er på kontoret, rett på teaterkaféen. En flott, flott fredagsavslutning. Det er viktig å senke skuldrene. Det kommer mye, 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 mye stress fremover. Så vi trenger ikke å ta det på forskudd nå på fredag, da kan vi kose oss. Og så er det gøy da at Norges Råd som Markedsbyrå kan pryde teaterkaféen også, sammen med Fredriksen og si at han er der nå da. Men det er fint.